there's no other way. Wait. Let's start at the beginning. This is Roger Brown, corporate headhunter. Addicted to luxury, buried in debt, and hiding a secret life. And this is the man. Clas Greve. With a deadly past. Høres ikke som hva han har sett på film. Tror meg, Roger, det er det du ikke ser på film. And a priceless secret. Clas Greve har et ekte rubes på. Hvor mye tror du det er verdt? Kanskje 100. Du er kandidat. De lavede de her mikroskopiske sender. Roger! Den fester sig på alt. Så du hva som skjedde? Var det noen der? Du ser sliten ut. Er det noe? Nei. There is no